Skal vi se. By popular demand, får man si, så har jeg lagt opp YouTube her borte med bikkjevideoen, som jeg da mater inn på VDMX her nede. Se her. VDMX og P3-ans det. Og så blir den downsizet litt for å passe til de 64 leddene som hører oppe på scenen her, sånn. Så nå trykker vi play. Og det var dagens YouTube.